Hei igjen. Jeg vil først takke Magnar for det sterke bidraget han kom med i høytlesningskategorien. Og jeg tenker derfor, for at jeg ikke skal miste min plass, så må jeg også bidra med noe i høytlesningskategorien, og på en måte komme over det nivået til Magnar. Så hvis Magnar er der, da så må jeg på en måte komme meg over der. Og hvis jeg klarer å huske å lese høyt, som Magnar glemte, så tror jeg at det har sjans. Selv om jeg kan ikke lese så lenge, fordi da blir jeg bilsyk. Så jeg tror jeg bare må begynne. Jeg tar en bok og slår opp på en tilfeldig side. Rita forteller at hun etter den første operasjonen, sånn opphøyd syv, kjente det som om hun var født på ny. Operasjonen innebar en intens bekreftelse på opplevelsen av å være kvinne. Det ga også kravet om å være kvinne større symbolsk legitimitet i møte med omgivelsene. Det er nok dette hun viser til når hun understreker at hun etter operasjonen opplevde at hun hadde fått orden på alt, og at hun endelig kjente det som at alt var riktig. Punktum. Takk.